Hei, velkommen til siste nytt igjen på Rikstoto direkte. Vi starter med lørdagens V75 i Malmö. Sesongfinalen ble ikke som vi drømte om for Jaraboko på Jägersro fra Tet Ganoff for Ulf Olsson. Vi har lyst han i halsen og fant noe slim der, forteller Trond Andersen til TGN.no. Heller ikke Maharaja gikk til topps. De gjorde derimot stallkameraten Yellowviden for Jørgen Sundesson i CL Millers Memorial med en 500 000 kroner til vinneren. Nå venter trening og hvile for Jaraboko som sikter mot Frankrike. Mestermøte på Woodbine Racetrack i Toronto natt til søndag mellom Sam Pale og Rapide Lebel. Hjemme Sam Pale fikk teten for Randy Wapus. Det var nok avgjørende. Vinnertiden 1.09,5. Se på Rapide Lebel som slåss om en løve til målstreken og henter lengder inn mot mål. Det var ikke mye som skilte de to kampene på målstreken. William Buick, det er ikke lenge siden han vant to løp på franskmennens paradedag, Prix de l'Arc de Triomphe-dagen. Nå skal han til Melbourne Cup og ri Lost in the Moment for verdens største stall, Stall Godolphin. Får vi se om han kan sikre nye millioner til sjeikene. 38 millioner kroner venter vinneren, og vi satser på å få bilder av det også i løpet av uka. Jan Martin Bjerring har stor suksess for tiden og hadde en oppsiktsvekkende opplevelse denne uka. For Lykkevinnas tre avkom, Lille Grete, Lykkeberet som vi ser her, i tillegg til Vinnerlykka, vant alle løp under en og samme uke for samme trener. Og Jan Martin Bjerring, han kjørte opp og til hestene selv i løp. Det var litt av en bragd. Tredjedronningen Tenita Love har lagt skoene på hylla, vi har lest det i diverse medier. Her har vi bildene fra seiersløpet hennes på Biri i september. Tenita Love har lagt en stor karriere bak seg, og la oss håpe at hun får heller med seg også som avelshåpe. Hennes første makker blir det franske monsteret Ready Cash. Stor sport også denne uka, V65 på Bjerke førstkommende onsdag. Paco Hallbakk har vist at han står lavt inne grunnlagsmessig, for han har enorm kapasitet i forhold til sitt grunnlag. Slik så det sist da han vant på Bjerke. Han blir nok manges banker i onsdagens V65-omgang. Lørdag skal vi til Jarlsberg. Theo Martinsens æresløp er hovedoppslaget. Det er veldig mange av de beste som skal ut og slåss om seieren i dette løpet med den gjeve pokalen til vinneren. Gode rammeløp også, og ikke minst premiere på NRK 2 på hestekrefter. En liten forsmak som du får her, så ses vi igjen neste uke. Jeg drev jo mye med idrett før i tiden. Altså, jeg elsker å vinne. Jeg vet jo ikke hva som venter oss, så jeg gleder meg masse. Så jeg håper vi ikke skal veldig mye opp i høyden, for jeg har høydeskrekk. Altså, vi er konkurransemennesker, og vi vil vinne. We'll be right back.